Espen Berntsen, jeg er leder for Handel og Kontor Region Vest. Nå nærmer det seg valg, og høyresiden kommer med sin kjente sak, gjøre søndagen om til vanlig arbeidsdag. Våre medlemmer er utrolig lei den usikkerheten dette medfører. Vi trenger en regjering som vet å verne om søndagen som en annerledes dag. Hei, jeg heter Sara og er SV sin andre kandidat til stortingsvalget til høsten. Og vi i SV, vi støtter selvfølgelig Handel og Kontor sitt viktige krav om å holde søndagen som en fridag for vanlige arbeidsfolk. Det er noen som må gå på jobb hver dag, både dag og natt, men handelsnæringen er ikke en av de gruppene. Godt valg til høsten.